Menneskefluene. Kaliber. Av Hans Olav Lahlum. Oslo, 1968. Den tidligere statsråden og motstandshelten Harald Olesen blir funnet skutt ned og drept i sin egen leilighet. Førstebetjenten Kolbjørn K.T.O. Kristiansen forstår raskt at morderen må ha vært en de andre beboerne i oppgangen. Det viser seg at alle av oppgangens beboere preges av dystre hendelser i fortiden, og stadig flere spor peker tilbake mot okkupasjonsårene under to verdenskrig. For å lese mer om boken, klikk linken under.